Den 5. januar er Ylvis tilbake på Folketeatret med sitt liveshow på TV Norge. Og i neste år, som i fjor og året før der, så gjør nok Ylvis en masse tull og tøys som det her. Hjertelig velkommen til Folketeatrets aller mørkeste kjeller. Og velkommen til dere selv, Benny og Egon. Dere skal nå forsøke å stjele naturistenes rubin i stummørket. Første oppgave blir å finne nøkkelen som er festet til en av de sovende naturistene. Nøkkelen er funnet, må dere lokalisere safen og stjele rubinen. Men pass på, naturistene sover lett, og den minste lyd vil vekke dem. Da gjenstår det bare å si helmaks, og lykke til. Nei! Ai, lukter jo kjønnsorgan. Der var det en murbenk. Det var Moro i mørket med Ylvis. Mammaen din har vært med på det på NRK. Ja, men da var det på NRK da, for 20 år siden. Ja, da var det ikke nakne folk. Det håper jeg ikke, det har jeg ikke sagt til meg i hvert fall. Mammaen til Janneke heter da Pippi Mensen. Ja. Vi må også nevne en ting, fordi at Ylvis har jo premiere på tirsdag 5. januar på TV Norge. I den forbindelse skal vi ha en livesending samme dag, der vi skal kjøre rundt med Ylvis i en buss i 3 timer, der vi skal plukke opp folk som bestiller taxi. Og har du lyst til å være med på buss med Ylvis den 5. januar? Og hvis du skal gjøre noe spesielt, enten det å gifte deg, eller om du skal føde, eller gjøre et eller annet gøy, si fra til oss på VGTV Rampelys på Facebook, send oss en melding, si fra om du har lyst til å bli med på en taxitur, eller busstur da, med Ylvis, så får du kanskje det, da tar vi kontakt. Kunne du ha tenkt deg født med Ylvis i bussen? Altså, mitt mål i livet er å komme på Ylvis. Er det? Ja. Janneke? Han blonde. Han blonde? Ja. Ja, det var jeg også. Så kanskje vi skal ringe da? Kan ikke du gifte deg jeg en dag? Jeg skal noe veldig gøy 5. januar. Hva skal du gjøre da, Janneke? Jeg skal være med i en sånn buss. Du skal? Ja. Staysman, du fredde jo på kjendiskalaen. Ja. Natt og jul i forlengelse gifte seg, kjøre brudeferd med Ylvis-bussen, eller? Ja, ja. Det kan jeg gjøre. Ja, bare ta den helt. Skal du gifte deg 5. januar, da? Jeg fikk ja. Du fikk ja. Det kan arrangeres. Det kan arrangeres. Ja, nå skal ikke jeg begynne å gi deg ideer. Vegard, skal du nå 5. januar? Nei, jeg har ikke. Skal på sånn busstur, skal du? Jeg kan ikke kjøpe ikke boller og brus. Eller gifte deg eller noen ting. Kan lage barn på bussen? Hæ? Lage barn på bussen? Nei, lage barn på buss. Hvem da, meg og Janneke? Prøver du? Vi må se på det. I hvert fall, hurra for Ylvis. Og ta kontakt på VGTV Rampelys hvis du skal ha noe spesielt tirsdag 5. januar. Da får du mest sannsynlig bli med på en busstur.